En riktig god tirsdag alle sammen, og velkommen til Økonominyhetene. Mitt navn Marius Storensen, på plass her på Smestadammen i Oslo. En milliardskrell og et nytt partnerskap for Norsk Hydro. Schibsted-investeringen Viaplay faller kraftig etter et nytt farevarsel. Ivar Tollefsen Seimstaden tar nye nedskrivninger innen eiendom, og oljefondet gikk i minus i tredje kvartal. Det er noen av overskriftene på denne 24. oktober. Mer om dette og en prat med Trygve Egnar blir det i dagens sending. Men la oss titte litt på nøkkeltallene for markedet aller først. Hovedindeksen ligger opp en 0,6% i dag etter fallet vi så i går. Futuresene på Wall Street peker oppover etter en litt blandet avslutning der i går. Vi ser også litt sprikende piler rundt oss på kontinentet. Det samme så vi også i Asia i morgentimene. Nordsjøoljen er i hvert fall i spotmarkedet under $90 fat igjen. Ligger nå på 88,90, selv om noen av kontraktene de neste månedene ligger over denne litt symbolske grensen, men spotprisen er altså ned nesten 2% i dag. Så er det da Viaplay faller 15% på børsen i Stockholm etter varsel i går kveld om at regnskapet for tredje kvartal utsettes. Det skulle egentlig bli lagt frem i dag. Og det gjøres da på grunn av pågående forhandlinger om en refinansiering eller et potensielt salg av hele selskapet. Det kom også frem i meldingen som ble sendt ut i går. Aksjen er jo ned 88% så langt i år. Schibsted, som jo ikke bare har kjøpt seg opp i Viaplay, men som også jobber med et mulig salg av Adevinta, falt jo nesten 7% i går da, på rykten om at dette Adevinta-salget, i hvert fall potensielle salget til Blackstone og Permira, har gått opp i røyk. De henter seg noe inn i dag og stiger en snaue 2%. Det kommer jo da en resultatspresentasjon i morgen tidlig med Kristin Skogelund, som mange går og venter spent på. Solstad Offshore falt nesten 18% mandag etter nyheten om denne refinansieringsplanen med Aker. Tirsdag ser vi at aksjen er opp drøye 4% igjen. Og så er det Borregaard da, som har kommet med sin kvartalsrapport. Renteutgiftene nesten doblet seg for biokjemiselskapet i Østfold i tredje kvartal. Likevel klarte de å øke bunnlinjen med 50 millioner kroner. Aksjen den stiger rundt 5% i dag til nærmere 160 kroner aksjen. Så må vi også svinge kort innom Norges tredje største oljeselskap, Vår Energi, som kom med sine tall i dag. Det var jo da for øvrig den nye konsernsjefen Nick Walker sin første kvartalsrapport. De klarte ikke å overgå analytikernes forventninger, men resultatene tikket oppover, og selskapet satt igjen med da 10 milliarder kroner før skatt. Produksjonen skal for øvrig da dobles fra rundt 200 000 fat dagen i dag til rundt 400 da ved utgangen av 2025. Selskapet er jo blant annet da i ferd med å overta Neptune Energy sin norske virksomhet, i tillegg til å åpne mange egne nye felt, og aksjen den er opp en rundt 2,5% i dag. Vi hadde for øvrig besøk av Nick Walker på Børsmorgen, så hvis du gikk glipp av det, så finner du det både i podcastspilleren din og i TV-arkivet. Statens pensjonsfond utland, eller oljefondet som de fleste av oss kaller det, fikk i tredje kvartal en avkastning på minus 2,1%. Det betyr i kroner og øre minus 374 milliarder det. Nestleder i oljefondet Trond Grande peker på at det særlig var sektorene teknologi, industri og varige konsumvarer som bidro negativt. Hvis vi titter på de ulike komponentene i fondet, så var aksjene da opp 2,1%, rentene ned 2,2%, mens investeringene i unotert eiendom lå på minus 3,3, og unotert infrastruktur, inkludert fornybar energi, var minus 2,4. Vi får for øvrig merke at fondets verdi samlet sett steg til over 15 000 milliarder kroner etter at regnskapet for tredje kvartal ble avsluttet da i september. Og så har vi eiendom da, Heimstaden, som mange følger med på. Dette store imperiet til Ivar Tollefsen gjorde nye nedskrivninger i eiendomsporteføljen for femte kvartal på rad. Nå i tredje kvartal så trakk de ut 4,9 milliarder til, nå ned til 332 milliarder. Til sammenligning så har Entra så langt i år skrevet ned sine eiendommer med underkant av 5 milliarder de også. Gjeldsgraden i Heimstaden økte til 55,1%. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp Økonominyhetene på Spotify og Apple Podcast, eller gå inn på fino-podcast. I hele 2021 prøvde de, og i hele 2022 prøvde de også uten hell. Ja, det har ikke vært så lett for Hydro å få til den mye omtalte børsnoteringen av fornybarselskapet Hydro Rein. Men Trygve Hegnar, det kom litt nyheter i dag fra Hydro i tillegg til kvartalsrapporten, nemlig at de har fått seg en fornybar partner, kan vi kalle det det? Ja, altså selskapet er litt vanskelig å forstå da, akkurat i dag. Fordi at basert på det du sier, denne nyheten, så har da aksjekursen opp 4%. Det er en av vinnerne på Oslo Børs, og aksjen er tredje, litt under 60 kroner. Men altså, i tredje kvartal må jeg nevne det at salget gikk jo ned fra i fjor med 10 milliarder kroner, hvis jeg ikke husker rett. Og resultatet gikk fra liksom pluss 7 milliarder til null.
Så det er en fryktelig utvikling sånn salgsmessig og resultatmessig, som da blir reddet av et samarbeid da, på det fornybare sektoren, hvor de har et selskap som nå prises ganske høyt, fått en utenlandsparti som skal da ha 49% og Hydro 51%. Men altså i år så har Hydro ned 13%. Ja. Det er en slapp, trøtt aksje, mens markedet er opp 6%. Det er ikke så veldig bra. Og Hydro er også da kontrollert av staten. Staten har 40% av selskapet via da oljefondet og folketrygdfondet. Så det, altså, så Hydro er uspennende, rett og slett, og det er liksom svinger litt med konjunkturen og aluminiumspris og så videre. Men de får ikke tak på det, og markedet liker ikke, og det skyldes kanskje da at staten har den store andelen det har. Det skyldes også det at liksom det svinger så voldsomt som det nå gjorde da i tredje kvartal. Altså et fall i salget på 10 milliarder er ganske mye, og et fall i inntektene i nettoen fra 7 milliarder pluss til minus et par hundre millioner, det tåler ikke markedet. Så den fusjonen, eller den, på en måte salget av halvparten av det selskapet de har, det kan jeg ikke så mye om, men jeg synes liksom på en måte det at Hydro er en ganske trøtt, kjedelig greie. Men det har jo vært tungt for en del industriaksjer i år da. Tror du de lever under litt sånn resesjonsfryktpress? Altså, ja, de store selskapene har jo altså, vært truet av en resesjon. Det har vært truet med resesjon i USA, truet med resesjon i EU, truet med resesjon i Norge. Og nå kommer det noen små drypp at det kanskje blir det i EU, kanskje det blir det ikke i USA, og så er veksten i Norge ganske svak, og bla bla bla. Så folk liksom holder litt igjen på de store, tunge selskapene, fordi at de regner med at hvis det blir en resesjon, så blir da veksten lavere, selskapene tjener mindre penger, marginen blir dårligere, går inn i dårligere tider, aksjekursene faller. Alle har trodd det et år, men vi er jo ikke der i det hele tatt. Men for Hydro, så er situasjonen den at de på en måte merker at de er kanskje utsatt for en kommende resesjon, og at de da på en måte gjør det veldig mye dårligere. Ja. Og så kanskje tryller man litt med det selskapet, fornybare selskapet, så får man satt en høyere prislapp på det, kanskje det går bra, det vet jeg ikke. I hvert fall inn, disse australierne skal hoste opp da inntil 332 millioner dollar, er det vel, Macquarie? Ja, men det er ikke så mye penger det gjelder da. Nei, men det sikrer jo finansieringen av disse prosjektene til Hydro Rein da, så det, kan puste lettet ut over på Vekerø i dag. Ja, men det er noen som har sagt da, det at Hydro er dødsens dårlige på å selge selskaper og prise selskaper, fordi at de skulle solgt et på et tidspunkt, og røkkeselskapene solgte seg ut av liksom alt med et fornybart i en kjempepris, fikk høy notering på børsene, og fikk masse penger inn, og Hydro satt og sov hele tiden, og da alle de andre er ferdige, og kursen har begynt å falle, så kommer da Hydro med sin plassering av dette selskapet, sier noen. Det kan, ja, det kan se ut som de var litt trege på avtrekkeren, for det skulle jo skje i 2021, klart, så ble det aldri noe av, så skulle det se i 2022, så ble det aldri noe av. Og så skulle de finne en industriell partner, så det har de jo nå gjort. Da. Og da, på de årene, eller halvannet året, hvor da liksom markedet var helt overkine på å kjøpe disse typer selskaper til overpris, da var ikke Hydro der i det hele tatt. Men så slapp jo Hydro å få det som Aker opplevde, at de satt etterpå børs, og så bare stupte etterpå. Ja, de slapp det. Men det er, Marius, det er ned 13% i år. Ja. Og så får vi jo... Det er et dårlig tegn. Fordi at hvis man får en endring i konjunkturene, så blir det nedover, det blir ikke oppover. Vi er kanskje en høykonjunktur nå i Norge, og noen andre steder, men hvis det blir en endring, så er det negativt. Nå er jo Hydro-sjef Vilde Merete Åsheim ganske åpne på at markedet er krevende, og at det er nedgang i markedet, men hun og Hydro har jo også vært veldig opptatt av å snakke om at behovet for fornybar kraft, da, men det er jo da interessant å merke seg at Hydro har jo trukket seg fra de norske havvindauksjonene, så det er jo ikke så lett å få til tydeligvis, da, selv om de ønsker å få mer kraft inn. Nei, og det siste er et ganske godt og morsomt poeng, fordi at det tror jeg er riktig gjort, at de har trukket seg ut, fordi at den type prosjekter er blitt så ekstremt mye dyrere enn man trodde. Man får dårligere betalt når det gjelder da prisen på kraft som de skal selge, eller strømmen de skal selge. Og så har kostnaden gått rett i vers, både fordi at inflasjonen er høy, renten er høyere, prosjektet tar mer tid, plass og så videre. Altså, alt tar tid, alt blir dyrere, og det er veldig mange selskaper i Europa, både i Tyskland, i Nederland, som har trukket seg ut av store havvindprosjekter, fordi at regnestykkene går ikke opp lenger. Så at Hydro da på en måte gjør det fornuftig liksom, å trappe ned den virksomheten, det mener jeg er bra. Da blir det neppe noen store skandaler i hvert fall. Apropos Hydro, strømmen har jo vært langt billigere år enn det den var i fjor, så det er jo ikke så hyggelig for Hydro. Det som er hyggelig for den norske børsen, Oslo Børs, er jo en fortsatt veldig høy oljepris, selv om vi har sett den bikke under 90 i dag, da, på i hvert fall spotmarkedet. Ja, det er 89 dollar per fat da. Ja. Ja, så det renner jo inn hos vår energi, apropos AK. Ja, det er veldig godt poeng, og det renner inn hos alle oljeselskaper i og for seg, fordi at prisen er jo så kjempehøy, men det svinger jo så mye at man begynner å bli bekymret over det, fordi at den var liksom oppe i 95 dollar per fat, ikke sant? Så svingte den ned til 85, og så var det opp igjen, og så nå er det da 89 dollar per fat i dag. Og markedet ser litt dårligere ut. Så hvor det ender vet man ikke, det er liksom avhengig av krig og priser og gasspriser, alt henger sammen. Og i det bildet der, så er det da noen som sier at da tør vi ikke spå i det hele tatt. Altså, sjefen fra Aker BP har sagt at det er ikke røring, det er prognosen for olje, det er helt håpløst. Og det har han noe rett i. Men prisen er så høy at alle som er i olje tjener penger.
Og kanskje er den oljeprisen vi har på 89 dollar på fat, kanskje det er nok til å da holde hele offshore-industrien oppe, at folk vil liksom kjøpe seismikk, at de vil leie da supply-båter, at de vil leie standby-båter og hva det måtte være. Og vi er der fortsatt da. Ja, for det er mye på konsolidering. En ting er jo her hjemme med seismikk, hvor TGS og PGS har funnet sammen. Men vi har jo sett nå to i hvert fall svære oljedealer internasjonalt. Senest nå med Chevron som kjøper Hess. Vi har sett Exxon kjøpe Pioneer. Og det er rene aksjediller hvor de bare slår seg sammen og alle blir med videre på festen og virker strålende fornøyd. For det kan man gjøre for at prisen er så høy, oljeprisen. Du kan forsyne deg, ikke sant? De har så store reserver, tjener så mye penger, at de kan kjøpe nesten hva de vil. Og da får du den type transaksjoner som er ganske fornuftige, egentlig. Mm. Så kan de som er ut og tjener penger, de kan gå ut. Og de som er videre, kan gå med, være med videre. Og hittil har det vært et veldig lønnsomt løp de siste halvannet året. Interessant, får vi se hva vår energi gjør da, når du kjøpt Neptun. Nick Walker fikk jo spørsmål av oss her i morges om han er åpen for mer M&A eller oppkjøp og fusjoner. Og han var klar, han hvis muligheten bød seg, mente han. Ja. Så vi får se. Ja, og så altså, vet ikke om vi skal nevne det, men vi tar et par ord om Solstad. Ja, for det er jo i samme sværen. Det er i samme sværen, det er i olje og offshore, og det selskapet skjønner jeg ingenting av. Jeg vet ikke om du skjønner noe, men altså, der er det da en nedskrivning og rekonstruksjon og refinansiering. Og store aksjonærer som Røkk og Fredriksen og alt sammen, og de skal da gjøre masser av putte inn båter, priset disse båtene riktig, ha rette dimensjoner mot Røkk og andre, og par milliarder. Og summen av det er jeg ikke, skjønner jeg ikke noe i det hele tatt. Sannsynligvis er det slik at Røkk er forsøket seg på en sånn siste krampaktig forsøk på å få kontroll over den type selskaper, supply-selskap. Kanskje rimelig. Og det virker jo som i hvert fall Røkk og Akers system synes offshore supply er, altså nå har jo Solstad ikke nok solgt supply-flåten da, men de sitter ja. Med masse ankerhåndterer og konstruksjonsfartøy, men at offshore, det å eie offshore-skip fortsatt er interessant for dem åpenbart, litt som vi har sett CM ville jo ha kloa i Doff, det fikk han ikke. Nei. Men de setter jo nye penger inn her, de bruker American Shipping Company som akkurat også putter inn skip. Sitter og styrer, og hvor de kommer inn med et skip, og hvor American Shipping blir da deleier i den nye Solstad. Altså, ja, da vil, hvis det går som jeg tror da, hvis man regner på det, så ser det som Røkke har blitt sittende med 40% av selskapet etterpå. Men det er ikke sikkert Jon Fredriksen er så fornøyd med det, så det kan bli en fight der. Men det ser ut som da Røkke tar sikte på å bli majoritetsaksjonær med 40%. Ja, og han hadde ikke gjort det hvis han ikke trodde på en opptur i offshore. Bare man får riktig balansestruktur med riktig gjeld. Nei, jeg tror ikke han leker med det greiene der, men det er veldig komplisert. Det er ikke sånn konvertering av aksjer, altså gjeld til aksjer, og der putte inn et skiv til en viss verdi, og så har en emisjon etterpå, så hva blir da verdien av selskapet? Ja, ikke peiling. Nei. Da skal du være kjempegod hvis du skal klare å følge med på det greiene. Vi oppfordrer potensielle investorer til i hvert fall å bruke kalkulatoren to ganger for å være sikker på regnestykkene sine. Men det er jo, de har jo fått med statlig Eksfin er jo med i den finansieringsprosessen. DNB er med, så åpenbart har jo Aker klart å mobilisere et ganske bredt lag her for å få dette til. Ja, flinke folk også, men det er liksom, det er ikke noe for en altså, allmenn investor skal forstå de greiene der. Det gjør man ikke, da man hører lyttet til hva folk sier. Det er ikke sikkert det de sier er riktig, og det er liksom usikkerhet, så den vil holde meg langt unna. Liksom, hva er liksom effekten, hvorfor gjør man det? Det vet man ikke helt da. Nei. Og så er det jo, hvis du vil investere i Aker-systemet, så er det jo mange sider av det bordet der, men kjøper du Aker-aksjen, så sitter du i hvert fall på samme side av bordet som Røkke. Ja, det gjør det. Skal vi si to ord om Tomra? Om Tomra? Ja. Kraftig fall på fredag? Ja, altså kraftig fall, og nå har jo da selskapet falt 40% i år, eller mer kanskje, nærmere 50, altså over 40%. Og det er et kjempefall. Og det er fordi at selskapet guider helt, liksom, blir dårlig fremover, og salget blir dårlig, overskuddet blir dårlig. Og markedet har sendt aksjen kraftig ned. Og jeg, altså, nå er selskapet prisstilt, det var sånn, nesten et sånn dataselskap, eller IT-selskap, eller hva man ville kalle det. Og det var jo verdt, nå har det vært 25 milliarder kroner, sånn, men har det vært, altså, var det tapt i markedsverdi? Det er kanskje 30-40 milliarder kroner fra toppen, eller sånn. Det er jo helt katastrofe. Og derfor er kanskje da aksjonen en av vinner i dag, opp 4%, nesten 4% til selskapet også, sånn Hydro. Så det er litt rart å følge med, man ser at det går jæklig dårlig, folk ser liksom rakkeren og kursen faller. Og så er det da noen som da hopper inn igjen, som tenker at nå er sjansen til å komme inn på et riktig tidspunkt. Kanskje fornuftig, og det er det kanskje også, ikke vet jeg. Det er en bred portefølje, nå lanserte du jo kostnadsprogram her for denne matvaredivisjonen. De selger jo sånne sorteringsmaskiner til bruk, altså landbruk og mat. Produksjon i tillegg til selvfølgelig det vi kjenner igjen med pantautomatene, men det er jo flere europeiske land som skal begynne med pantsystemer, så det har jo vært... Men det har vi hørt i 20 år. Altså, og Tomra, Vipco-konkurrenten, har jo, som også er på Oslo Børs, har vært snakket opp i påvent av disse nye markedene som skal åpne seg opp. Og vi har hørt i 20-30 år, ja. Nye marked, store marked, Tyskland, andre land, og så videre og så videre. Men plutselig så mister de liksom litt taket på det, så selger de dårligere og har dårligere ordre en gang.
og tjene mindre penger, og plutselig var markedet helt uinteressert. Slapp alt sammen og solgte, som du sa, og kursen var kraftig ned. Men er det ikke dit den veien det går uansett da, med byråkrater i Brussel som skal ha, implementere nye regelverk og stramme inn og kreve pantordninger der hvor man i dag bare kaster disse flaskene rett i søpla? Det er komplisert. Ja. Men det som er kanskje lærdommen er at hvis man får den type, kall det noe tech-selskaper da, eller altså jeg vet ikke hva man skal kalle det, miljøselskaper eller tech-selskaper, og du får en kjempe kursoppgang basert på forhåpninger om at verden skal bli bedre, og du skal gjøre de riktige tingene, og du gjør hele tiden de riktige tingene og tjener masse penger, det er da man skal selge ut. Bli ferdig med det. Kanskje lurt å ta litt penger av bordet. Ja, penger av bordet ofte. Og pass på at de tjener penger da, det er alltid lurt i disse selskapene. Ja, ja. Til slutt, Trygve, skal vi snakke litt om en ganske viktig indikator i markedet, kan vi kalle den amerikanske tiåringen. Vi følger jo veldig mye med på rentenivåene, og også toåringen og 30-åringen og alle disse ulike, for å se litt hvordan markedet posisjonerer seg, men tiåringen er jo kanskje den viktigste. Vi så den plutselig bikke over 5% her nå for første gang, det var vel siden 2007 eller noe? 16 år siden sist. Sånn. Nå er vi ned på 4,85 igjen, så vi har jo liksom... Ja, men 4,85 er nesten 5%, ja. Altså det er ikke langt fra, og vi ser på den, og den 10-årige statsobligasjoner, det er interessant å se på. Det er liksom hva den amerikanske staten må betale for å få penger inn i statskassen, og da legger du til obligasjonene. Og hvis man da kan få fra den amerikanske stat 5% risikofritt rente til løpeforfall, så det er jo det er ikke så dumt det da. Altså risikofritt å få 5% på pengene, du konkurrerer med penger i markedet hvor du har liksom en prisvekst på 3-5% på toppen av den inntjeningen du skal ha. Så det er mange som ser veldig på den, og den renten er symbolrente for mange andre renter også. Og da den passerte 5%, så da tenkte markedet at nå er det helt klin gærent her. Og hvorfor skal man da liksom gå inn i risikofylt investering hvis man da kan få den risikofylte renten? Og så men plutselig så faller det liksom tilbake, som du nå sier, så faller det tilbake til 4,85 eller 4,84 eller sånn. Jeg vet ikke om det er viktig, jeg vet ikke om det er liksom noe signifikans i det, det vet jeg ikke faktisk. Men jeg synes at renten er høy, og det er egentlig dårlig for markedet. Den trekker liksom den øvre renter også opp. Vi får et høyere rentenivå enn man ellers ville fått, og det er negativt for markedene. Så det er negativt når den renten når 5% eller mer, det er negativt. Ja. Det var jo Bill Ackman, kjente forvalteren, var ute og sa at de hadde lukket short-posisjonene sine på renter, ja. Og det var vel nettopp kanskje et resultat av den oppgangen vi har sett utover sommeren og høsten, da? Ja, det tror jeg. Ja, så, ja altså, det er mye man kan si om rentemarkedet, men det er jo den uroen i markedet som skal rentene i USA opp eller ned, og de fleste har sagt at den skulle senkes, nå sier man at renten vil ikke gå ned i USA, den vil kanskje holde seg flatt, og kanskje gå opp etter hvert, men ikke ned, flatt, opp etterpå. Og det samme ser vi i Norge, da, liksom, vi var helt sikre på at vi skulle få en renteøkning i Norges Bank i desember. Helt sikre liksom, på en kvarting, at renten ville da nå 4,5%. Nå sier markedet liksom at nei, altså, det er såpass dårlige tider at liksom, det er ikke sikkert at det blir en kvarting i desember heller. Men det blir ikke noe fall, det er helt sikkert. Og så blir det kanskje en flatt marked, rentemarked i halve første delen av 2024. Og inn mot 2025 så skal man da kanskje begynne å senke renten igjen. Men summen av alt, enten det er USA, hvor renten da ligger høyere enn man trodde, og i Norge, hvor rentene da skulle liksom ganske helt sikkert opp, og kanskje ikke går opp. Så vi har et høyere rentenivå nå, og det er på en måte ikke bra for næringslivet. Alle som blir business merker at det blir dyrere å ha mer renter, og alle som er i boligmarkedet merker at de betaler mer renter, og du var inne på det i innledningen, vi får de store eiendomsselskapene som nå da får høyere renter, ganske kraftig høyere renter, men de skal refinansiere, og det skyter altså da verdiene rett ned. Ja. Det er liksom nedskrivning på 4 milliarder her, og 5 milliarder der, og 1 milliard der, og det er fordi at yieldkravene er større, og da yieldkravene er større, så går verdiene for da eiendommene, de store bygningene vi ser rundt omkring oss, ned. Og så har vi på toppen av det, så har vi denne kjempehistorien om da Arctic, de store prosjektene, ikke sant, på Fornebu og Lysaker og i Oslo, hvor de har solgt da kjempeeiendommer inn til da antatt relativt rike kunder. Trondon og andre store investorer. Rike kunder som da har liksom fått et regnestykke og sagt at se her, gutten min, her kan dere kjøpe da en eiendom midt i sentrum for 2, 3 eller 4 milliarder kroner. Renten er liksom 0,5% til 1%, og det blir den til evig tid, trodde man. Og så plutselig så får vi et omslag, ikke sant? Og så krever da investorene da litt mer avkastning, og så må da prisen settes ned. Og så kommer da de som arrangerte dette Arctic på banen og sier de at nå trenger man 500 millioner mer i egenkapital her, og 300 millioner kroner mer i egenkapital der, eller i tollavgiftssystemet, mye mer enn det også. Og når de krever det, så er det mange investorer som ikke har penger, og så må de selge dette her til en lav pris, og så har de tapt hele greia.
Og det er jo... Vi ser begynnelsen på et ras, Marius, i det forretningseiendomsmarkedet. Det er begynnelsen på et ras. Og i hvert fall noen som følger dette markedet tett har sagt til meg, at merk hvordan det ofte er Arctic-prosjekter som hamner i trøbbel først, og det er jo fordi at visst nok så er andre sånne syndikater ikke så kraftig belånt. Nei, det er kraftig belånt også. Sånn at det er alltid Arctic som da hamner først i trøbbel, fordi de har lånt mest opp, sånn at det er der man først hamner under vann med at leieinntektene ikke dekker rentene lenger. Og... Kanskje, og så er det også vår konkurrent, DN har vært ganske flinke til å få frem da, liksom da, hvordan de har satt sammen disse prosjektene, og hvor mye de har tatt i provisjoner og greier, og når man nå skal refinere disse selskapene, skal det ha penger da også, så det renner da ut til da Arctic hele tiden, mens da stakkars investorene lider av et kraftig prisfall. Ja. Og Mats Iversen i hvert fall sier, sjefen i Arctic, sier jo at dette er krevende tider for meglerhuset da. Så det virker jo som han... Ja, men altså, hvis de klarer å ta enda mer penger inn ved å refinansiere selskapene, og så hente 500 millioner her, eller 300 millioner der, og så hente en saftig, liksom kanskje 5-10% av det inn i gebyrer, FI, så tror jeg de sikrer seg ganske bra, ja. Det er investorene som har vært helt, altså nesten dumt å si det, men det har vært litt tåpelig å tro at man skulle gå i et langsiktig eiendomsprosjekt og tro at renten skulle forbli på 0,5% eller 0,5%. Det var jo ikke mulig. Det var ikke mulig å tro på det. På et eller annet tidspunkt så blir rentene høyere. Det har de blitt. Alle har sett det. Etterpå sier alle at de har visst det. Det gjorde man selvfølgelig ikke. Men det at rentene skulle forbli så lave i næringsmarkedet var helt tåpelig. Og de som har kjøpt privatboliger i den tror at rentene skulle være 1-2%, det er også tåpelig. For nå må de betale 6-7% eller 8%. Så kan det være, vi får se hvor lenge sentralbanken... Da synker verdien. Ja, det er Egnars ABC for nærings... Ja, sånn er det. Og så får vi se da, hvor lenge sentralbanken holder rentenivået oppe. Hvis de kutter, så må det kanskje skje noe alvorlig økonomi, men da har man kanskje større problemer enn at... Ja, da har man kanskje større problemer. Renten faller litt, da kan det jo være at aksjekurser litt av hvert faller. Vi får se. Ja. Takk skal du ha, Trygve. I morgen er det, som jeg nevnte, duket for kvartalspresentasjon hos Schibsted med konsernsjef Kristin Skogelund og den relativt nyansatte finansdirektøren Per Christian Mørland i spissen. Før den tid så fikk vi en ny vending i drama rundt Viaplay, strømmeselskapet der Schibsted har kjøpt seg opp. Her er et litt utdrag fra praten i Børsmorgen i morges. Og Viaplay de kom sent i går kveld med en pressemelding om at de utsetter fremleggelsen av kvartalstallene med en måned, fordi de er i samtale om restrukturering med de nye store aksjonærene sine. Det er jo Vivendi med Canal Plus i Frankrike, Schibsted og en tjekkisk sportsinvestor som, og de er jo interessert i ishockey da, det er jo det som er religion i Tjekkia. Så det betyr jo at det går ikke så bra med Viaplay, men man skal jo være klar over det at det nye Viaplay som kommer ut av dette her, det vil jo bli fokusert på Norden og Nederland, og en av grunnene til at det har gått så galt er at de har jo satset for stort da, i USA. De skulle jo prøve å selge, liksom, lage et produkt rundt 1500 timer med nordisk krim, og pandemirelatert selvsagt da, og du har jo den topp nordiske krimfilmen Fargo som amerikanerne selv har laget, så det kunne jo gått bra, men det krever enormt mye å markedsføre noe, og jeg vet ikke om de har lykkes. De har sikkert brukt masse penger på å prøve å komme inn og bli en ny leverandør av en strømmetjeneste og bygge opp rundt dette her, og så har det feilet, og da må man trekke seg tilbake igjen, og så må noen andre da ta over de rettighetene, og så må man bare nøste opp steg for steg, og til slutt, altså, innerst i kjernen, så sitter jo norske fotballfans i Viaplay, og det er jo lønnsomt uansett. Så det gjelder jo bare å skrelle ned, de har Formel 1-rettigheter, de har golfrettigheter, masse. Så det handler jo bare om å skrelle dette her ned til enheter som er lønnsomme, og så driver det videre. Hva tror du ble Schibsted sin rolle i Viaplay her da? Jeg tror de er interessert i å være med oss. Vi hadde jo en fra kampanje her som sa at det er klart det er veldig bra. Du kan kryssklippe ting fra Viaplay og legge det på front i aviser i Norge og Sverige. Og når du da ser på hvor viktig TV er, og du ser hvor viktig lyd er med podcaster og sånn, så er det klart at det er ikke bare liksom papiravisen som er trua, men altså den digitale avisen der du bare skriver ting, er også under press da, fra podcast og fra bildet. Og Schibsted er jo veldig flinke. De har jo skapt et selskap som hadde vinter, som er like stor som Norsk Hydro på 10 år, ikke sant? Så det er jo,
Ja, de vet helt sikkert hva de gjør og hvilke planer de har. Undervurderer ikke de i det hele tatt. Så må man bare stole på prosessen, at de finner ut en måte å gjøre etterpå. Og han som styrer Viaplay er jo gamle sjefen. Han har jo vært sjef i MTG, sjef for sportsrettigheter. De har helt sikkert en plan. Så da gjelder det å legge en plan, finne ut hvem skal være med på dette her. Rekapitalisere, restrukturere, selge unna det de ikke har bruk for, og så bruke resten av året til å få det på plass da. Men aksjen bør jo være sterkt ned i dag. Jeg har ikke sett hvor den er i Sverige, men aksjene er sannsynligvis bortimot verdiløse. Det vil ikke overraske meg om at de var stupet, men Schibsted har kjøpt seg en plass ved bordet ved å kjøpe de 10%. Og det betyr jo, og det er viktig da i en sånn prosess som dette, at du viser vilje til å være med og restrukturere via. Noen nyheter som har vært å få med seg på tampen. Norske skattemyndigheter sier seg ikke enige i hvordan Nykode Therapeutics har bokført enkelte inntekter og mener bioteknologiselskapet skylder 330 millioner kroner i skatt. Det sender Nykode-aksjen ned i dag, ligger ned nå en drøye 0,2%. Og den er jo for øvrig da ned over 30% så langt i år, så ikke bare i farma og biotek om dagen. Så har vi Northern Drilling ned litt over 9% i dag. Det er Fredriksen eide rigg selskapet vil hente 3,5 millioner dollar slik at de kan søke om tillatelse til å anke voldgiftsdommen mot Hanwha Ocean, tidligere kjent som det koreanske verftet DSME. Det kommer frem i børsmelding tirsdag morgen, og vi har jo da sett at Northern Drilling-aksjen har falt da hele 96% den siste måneden, så et kraftig fall der altså, enda mer ned i dag, ligger nå på en krona 30 øre. Nykode for øvrig så vidt under 20 kroner aksjen. Og så er det Wallenius Wilhelmsen da, de melder om at de har signert en kontrakt for 4 nybygg. Bilfraktrederiet har også en opsjon på ytterligere 8 skip til. Det er da med China Merchants Yinling Shipyard. Aksjen klatrer litt over 5% i dag, et segment mange jo følger tett inn shipping. Så har vi jo da Oslo Børs, hovedindeksen der, opp 0,7% i dag, så da ser du at vi får en ganske pen innhenting der etter fallet i går. Handelen på Wall Street er bare 33 minutter unna. Futuresene peker fortsatt oppover en drøy 0,5% etter en litt blandet avslutning der i går. Tiåringen som vi nevnte ligger på 4, ja, drøye 85. Vi har jo sett faktisk 5 blank og litt over det tidligere denne uken. Vår Energi som er ute med tall i dag, opp 1,2%. De får selskapet av Aker BP, som kommer betal da på fredag. De er opp 1,9. Equinor er ned 0,3 i dag, med en oljepris som altså fortsatt, i hvert fall i spotmarkedet, ligger under 90 dollar fatet. Har falt litt tilbake. Vi startet jo der tidligere i dag. Nå er vi da på 88,82. Men litt sprik i de ulike kontraktene de neste par månedene. Norsk Hydro stiger ganske overraskende for mange. Fortsatt opp 4,7% der. Vi ser Solstad har falt litt tilbake. De så ut å hente inn noe av det tapte fra i går, men er nå svagt i minus. American Shipping, også mye ned i dag. De er jo da med i denne store restruktureringen som skjer i regi av Aker. Viaplay, som vi har snakket om, ned fortsatt, godt over 15% på børsen i Stockholm. Borregaard opp nesten 5% etter sin kvartalsrapport. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Egnars leder, og der kom han med et forslag til løsning for Fosen sammen og regjeringen i striden om vindmøllene. Du kan lese hvordan da kjendisinvestor Bill Ackman snakket langrentene ned gjennom en Twitter-melding. Det ble mer om sirkusrefinansiering, eiendomssyndikatene til Arctic Securities, og så blir det også selvfølgelig mye mer fra kvartalsrapportene til selskaper da, som Vår Energi, Oljefondet og Heimstaden. Det var vår sending på denne tirsdag 24. oktober. I morgen er kalenderen like full, får vi si. Vi får tall fra selskaper som Schibsted, Telenor, Elkem, pluss masse kvartalsrapporter utenlands. Og i kveld så kommer også Microsoft, får jeg minne om. Det kan du selvfølgelig lese mer om på FA.no utover kvelden. Vi er på plass igjen i hvert fall her i morgen tidlig med Børsmorgen 08.55, og så blir det også økonominyhetene 14.30. Mitt navn er Marius Lorentzen. Tusen takk for følge, og så håper jeg vi ses igjen i morgen.